Missing someone, love with all your mind. God morgen og velkommen til en ny vlogg. Denne videoen i samarbeid med Tier, og det skal jeg fortelle dere etter hvert. Men nå må jeg først bare våkne opp, lage meg kaffe, spise frokost og bare wake up. I dag droppet jeg i hvert fall trening. Kjente at fire økter denne uka er holdt. Og så skal jeg bare fokusere. Og så kommer Rebecca i dag, og så skal vi på Pridefest i kveld. Så den dagen her blir bra. Tenkte jeg egentlig å vaske litt, støvsuge og sånt. Jeg får besøk av venninna mi. Det er ikke noe hyggelig hvis det er rotete her. I'm gonna do my Friday cleaning. Jeg liker faktisk å vaske på fredager. Friday cleaning. Høre på podcast. Kose meg. Og så etter det så skal jeg ta en dusj, og så skal vi gjøre oss klar for dagen. Klokka er forresten nå 10:30. Da har jeg vasket meg selv og leiligheten min. Det jeg skal etter hvert nå, er det at jeg skal en tur for å kjøpe støvsugerposer. Fordi, jeg har ikke flere igjen, jeg må ha det. En støvsuger ganske ofte, så nå begynner jeg å synge på siste verset. Men jeg tenkte å forklare dere mitt samarbeid med Tier. Jeg har fått hjem en sånn her booklet som er masse tips og råd til å kunne på en måte være mer bærekraftig. Fordi det er ikke noe hemmelighet at jeg har en lang vei å gå. Jeg har veldig mye jeg kan bli mye flinkere på. Og det her er ikke noe sånn der jeg er kjempegod på miljø, for det er jeg ikke. Det her er Amalie blir litt grønnere serie som jeg skal ha nå på Instagram. Greier det at Tier betyr dyr. Og det som er i den bukletten her er det at på en måte vi kan lære av dyrene til å ta mer vare på verden og helsa og livet generelt. Jeg skal finne frem min favorittteori. Jeg liker spesielt save energy by sharing information. Så hvis vi skal sammenligne mennesker for eksempel, bruker ofte mer tid på å kjøre steder for å få informasjon, mens bier da, de har en sånn wiggle dance som de gjør i kolonien sin for å dele informasjon med søsterne deres. Altså, moral of the story her er det at det er lurt å på en måte bruke vennene dine da, og gi dem tips før de reiser et sted, i stedet for at man skal liksom kjøre unødvendig lange steder for å finne det ut, og at man liksom deler informasjon med hverandre. Det kan være for eksempel om en restaurant er verdt å dra til eller ikke, på en måte, at man bare snakker masse og deler tips. Og det er jo blant annet TikTok veldig gode på. De deler jo masse informasjon, sånn at man slipper å liksom dra et sted hvis ikke det er bra, og så videre. Min andre teori som jeg liker veldig godt, er å kjøpe lokal mat for å minske mattransport. Sorry, jeg må oversette det så på engelsk. Altså, hvis vi sammenligner med maur da, de kutter og finner maten selv og bærer det på ryggen for å feede hele communityen sitt på en måte. Mens vi mennesker kjøper kanskje mat som er importert fra andre land. Så det er jeg faktisk litt observant på fra før, spesielt kjøtt, at jeg sjekker at det er fra norsk produsert slakterier. Fordi mamma er jo bonde, så jeg har lært veldig mye om det. Bare sjekke at det er fra norske bønder eller fra en norsk produsent da. Det hjelper veldig, for da er det ikke importert mat fra lange veier som da forurenser en god del med den lange reisveien alle maten blir transportert med. Så jeg skal også bli mye flinkere på det og se på en måte på frukt og brød og liksom sånne type ting, og ikke bare liksom kjøtt. Og jeg tenkte også dra innom en lokal mathandel. Jeg blir flinkere til å liksom gjøre det og dra innom lokale butikker for å kjøpe lokal mat, fordi det er jo liksom den korte reisveien som betyr at det er så plutselig boka. Så hvis du også har lyst til å bli en mye mer bærekraftig versjon av deg selv, så ligger det link under til bukletten og til hjemmesiden, sånn at man kan på en måte få tips derfra. Jeg vet at liksom, og jeg er veldig for det der at noe er bedre enn ingenting. Jeg er ikke her for å bli totalt grønn og at jeg skal bli Greta Thunberg. Det er ikke målet mitt. Det er bare å lære litt og litt mer, sånn at det blir enklere å implementere det i hverdagen da. Sånn at det liksom ikke krever så mye å liksom plutselig sette seg inn i masse da. Det er liksom så små ting man kan gjøre som gjør en forskjell. Og jeg er i hvert fall veldig inspirert og motivert til å prøve det, fordi jeg bryr meg om planeten, altså jeg har jo lyst til å leve her, så vi burde kanskje begynne å ta tak. Så ja, nå skal jeg snart komme meg ned og få kjøpt disse støvsugerposene. Let's follow!
fått byttet på støvsugeren. Kjøpt meg nye poser. Jeg stod en evighet og prøvde å finne ut av hvordan poser jeg skulle ha, for det er så mye forskjellig. Men det ser ut som at den passer, så da får vi håpe det. Jeg kjøpte også to av Scrub Mommy, fordi den jeg har er utslitt, og mamma. Jeg tenkte på mamma at hun kunne få den også. Og så kjøpte jeg meg faktisk en ny stekepanne. Fordi den jeg har begynner å bli utslitt. Så den var på tilbud også. Så da har jeg egentlig gjort alt jeg skal i dag. Bortsett fra, nå skal jeg bare vente på Rebecca. Hun er sikkert ikke i Oslo før sånn 4. Og så skal vi på fest. Hos Isabel, Pride Fest, love is love, you know. Hallo, fra en superallergisk Amalie. Jeg filmet ingenting på fredag. Etter at Rebecca kom, fordi ja, vi dro til Isabel. På Pride Fest. Jeg kunne godt filme på byen og sånt. Det er ikke det som er problemet, det er det at jeg hadde mistet kameraet mitt. Jeg hadde ikke stor nok veske til å ha det oppi. Og så dro vi på Elsker etter det. Første gang jeg har vært der, det var veldig gøy. Og så i går, så var det jo lørdag. Da dro vi til Sankthanshaugen, sola oss litt. Var der et par gode timer, for å si det sånn. Sola oss. Jeg fikk ikke så mye farger. Og så etter det, så dro vi hjem. Viste bakt potet. Det vi lagde det selv. Åh, liksom. Og så dro vi til Sognsvann for å bade. I dag er det søndag. Jeg er i tipptopp form. Jeg er ikke fyllesyk fordi jeg drakk ikke i går. Så i dag blir en bra dag. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skal. Jeg tror jeg bare skal filme. Jeg skal i hvert fall få lastet opp en video som jeg har glemt. Litt mye greier å gjøre for meg nå. Fordi jeg drar til Ibiza neste mandag. Ikke den mandagen som kommer nå for meg, men neste. Og så har jeg sommerferie hele juli, som jeg hadde i fjor også, sånn at dere vet at det kommer ikke en dritt i juli. Av videoer eller noen ting. Ikke at det har kommet så mye det siste vi har sett, men... Og så til uka nå så skal jeg så mye forskjellig, det er så mye fester og sånt. Stakkars meg, men det er, og så får jeg besøk, og det er liksom bare... Nå, altså, det er søndag, og mine planer i dag er seriøst kun å slappe av og nyte livet. Og så tror jeg jeg skal henge med Amalie senere i kveld. Åh, ok. Jeg tenkte også å vise hvordan jeg... Jo, hva skjer? Gjør darlig da. Jeg tenkte å vise, bare sånn kjapt, hvordan jeg på en måte gjør meg litt mer fresh da. Så, en ting jeg faktisk har elsket i den siste er Anniken sin sånn... Nathalie Brow Styling Wax. Jeg liker den skikkelig godt, så jeg tar først den delen her, og så får jeg liksom det produktet som da henger ut. Så drar jeg da gjennom hele brynet. Går jeg inn med bare en sånn brynskost for å legge det flatt ned. Da legger det seg akkurat sånn som jeg hadde. Sånn, det er det egentlig. Så enkelt og greit. Tatt et moisturizer fra Bare Minerals. Blander to farger bare, fordi at jeg ikke bruker nok for bukepeke. Jeg synes den her er skikkelig fin til å ha på sommeren, fordi den dekker ikke så mye. Den bare jevner ut hudtonen, og det blir bare så sinnssykt fin. Jeg har en sånn sett opp håreperiode, fordi at jeg vil ikke ha kort hår lenger, men samtidig så vil jeg ha... Gidder ikke å ordne på det før jeg liksom... Før etter sommeren! Liker jeg bare alltid å gå inn med litt bronzer, krembronzer. Apropos med dating-situasjonen min. Eller hva jeg skal si, single-situasjonen min. Jeg føler jeg har vært skikkelig flink til å utfordre meg selv på den fronten der. Og til dere som ikke vet, måtte jeg bare si, jeg har ikke den beste erfaringen eller historien med gutter generelt. Altså sånn, ikke i det hele tatt. Jeg trodde bare sånn, for jeg har alltid vært en sånn forholdsperson, forholdstype liksom. Men etter min siste relasjon, så bare har jeg ikke fucka med noen ass. Jeg bare klarer det ikke, og nå er jeg blitt så vant til å være med meg selv, siden jeg har vært single i sånn 5 år. Snart 6, tror jeg. At jeg bare har blitt så vant til å være meg selv da, og tenke på meg selv, bare liksom ta hensyn til meg selv, så jeg synes det liksom er vanskelig å involvere seg med nye, men jeg er veldig klar over det, at jeg på en måte føler det sånn. Ja, så jeg skal som sagt begynne hos terapeut nå. Jeg gleder meg, jeg håper det blir bra, jeg satser på det, at det blir liksom at hun funker for meg da. Ja, jeg vet for en fact at hvis jeg noen ganger skal inn i et nytt forhold, så må jeg jobbe dypere enn det jeg har gjort, altså jobbe med my inner child og sånt, og det er ikke sånn at jeg bare fikser alene. Jeg har prøvd så mye forskjellig, men det tror jeg trenger litt større hjelp til. Poenget er det at jeg føler at jeg har kommet mye lenger enn det jeg var i fjor, og det er en veldig god følelse, fordi nå føler jeg at jeg kan dra på en date uten at jeg på en måte får så hjerteinfarkt, at jeg holder på å dø, og at jeg på en måte overtenker hver minste lille ting, eller at jeg får pakkeren og sånne ting. Så jeg føler at jeg faktisk kan dra på en date og nyte det, og i hvert fall prøve å liksom lære av det. Jeg har liksom, jeg er så stolt av alt jeg har fått til med meg selv de siste
Altså spesielt det siste året da, og hva jeg har vært igjennom og sånt, som jeg ikke sier noe om, for det er hemmelig, eller det er ikke hemmelig, det er privat. Og liksom bare sånn, hva har jeg klart selv om sånne ting har skjedd? Ah, jeg vet ikke, det er rart å sitte her og skryte av seg selv, men samtidig, hvorfor ikke? Jeg bare synes at man skal bli litt flinkere til å skryte av seg selv, og ikke nødvendigvis være sånn, ah, jeg er bedre enn alle andre, ah, jeg er det verre enn deg, eller ah, jeg er mye bedre enn deg. Ikke sånn, men bare sånn, bare flink til liksom, i dag har jeg vært skikkelig flink. I dag så har jeg gjort noe jeg trodde ikke jeg kom til å orke. Og i dag har jeg gjort noe som jeg aldri trodde jeg kom til å tørre. Og liksom bare klappe seg selv på skuldra og være sånn, fy faen, jeg er så flink. Og så må vi prøve en ting etterpå, noe jeg har kjøpt. Det skal vi prøve etterpå. Jeg prøver i hvert fall å bli mye flinkere til å bli stolt av meg selv, og på en måte ikke presse meg selv for hardt. Sånn, hvis det er sosiale sammenkomster da, la oss si jeg bare kjenner at i dag har jeg ikke energi, og jeg skal på en sosial sammenkomst med folk jeg ikke kjenner så godt. Da vet jeg med meg selv at jeg kommer til å bli utslitt når jeg har kommet hjem, fordi jeg bruker så sinnssykt mye energi på å tenke når jeg skal være sosial med folk jeg ikke kjenner. Altså introverte, dere vet. Og da må jeg lade opp dagen etterpå. Hvis det er en sånn dag hvor jeg kjenner sånn, i dag har jeg ikke overskudd til det, så gjør jeg det ikke. Og da handler det ikke om å, på en måte, det handler ikke om å utfordre deg, fordi du vet selv hvordan det funker. Og det er ikke noe du kan forandre. Akkurat det er sånn, der skal jeg være flink og høre på meg selv. Forresten den her også. Helt sinnssykt bra. Det var egentlig bare en sånn enkel sånn get fresh with me. Og så tenkte jeg vi kunne prøve de her, men jeg skal også spille en TikTok. Så jeg har sett at folk har testet det på TikTok her før. Og det er en sånn royal lip ting fra normal. Altså jeg elsker når folk driver og lager sånn her på TikTok. Jeg blir så inspirert. Jeg synes det er så satisfying å se på. Det er Cotton Lip Glazes, og det er i fargene rød, rose, nude og pink. Jeg vet ikke helt hvordan man finner ut av hvem farge det er, fordi folk vet ikke det selv en gang jeg skulle se. Kanskje vi bare skal prøve den her først og se. Jeg prøver den rosa her først. Litt kjedelig, men... Åh. Ok. Det kom... Det er i hvert fall en lip stain, så greier det at... Og dette er en veldig naturlig farge da. Jeg er ikke noe fan av noe mer. It's okay. You know, I like it. Den her må være pink. Ja, så nå spilte jeg inn den TikTok'en. Når jeg ble leppene, de er veldig... Det her var jo de mest naturlige i pakka liksom, og jeg synes de var veldig mye. Men nå tenkte jeg å dra til Amalie... Altså, hva er greia med YouTuberet, egentlig? Nå tenkte jeg å dra til Amalie. Vi skulle jo som sagt bestille litt bikiner og sånt, fordi vi skal til Ibiza, baby. Så, tenkte å pile dit nå. Å, jeg gleder meg, for jeg har ikke sett hun på kjempelenge, faktisk. Since I'm on, love with you.